Hei, jeg heter Ida Elise, og jeg førstekandidaten til SOSDEM. Og jeg studerer statsvitenskap. Hallo, jeg heter Håvard. Jeg åttende kandidaten til SOSDEM, og jeg studerer JUS. Hejsan, jeg heter Birgitte. Jeg syvende kandidat, og jeg går lektor i språk og samfunnsfag. Håvard, hvorfor det så viktig å bruke stemmeretten sin ved studentvalget? Ja, det kjempeviktig, fordi vi studenter har studentparlamentet som talerør. Den semesteravgiften som dere betaler inn hvert semester, den forvalter studentpolitikerne i studentparlamentet. Vi fordeler også den velferden som de midlene skal gå til, og vi påvirker også hvordan politikk som skal jobbes med her på universitetet. Så hvis din stemme skal bli hørt, så er du nødt til å bruke den i valget 2017. Birgitte, hvorfor skal man stemme på Sosialdemokraterne? Jo, det skal jeg fortelle dere. Det er fordi Sosialdemokraterne har den mest mangfoldige og helhetlige politikken av alle listene, og det er vi som fokuserer mest på velferd. Og hvordan skal vi skape bedre velferd? Jo, det skal vi gjøre gjennom med blant annet kjempe for et fysioterapitilbud til alle studenter på UiT, eksamensrabatt i kantina, og skape et bredere kulturtilbud gjennom studentrabatt på kino og teater. Så stem på Sosialdemokraterne. Hvis du vil ha et universitet for alle. Hvis du vil at din stemme skal bli hørt i alle avgjørelser som angår våre studiehverdag.